God dag, folkens. Mitt navn Kjell Bjørnes. Jeg fra Bosekopp i Alta. Jeg har stor interesse for historie, og spesielt krigshistorie. I den forbindelsen så har jeg skrevet en bok som heter Okkupasjon. Og en av de historiene som i den boka litt spesielt, for det handler nemlig om fremmedkrigere. Som dere vet kanskje, så ble vinterkrigen, altså mellom Russland og Finland, avsluttet 13. mars 1940. Det var jo mange som stilte som frivillige under den krigen for å hjelpe Finland. Blant annet hadde vi mange nordmenn der, men også folk fra Estland. Da Finland kapitulerte, så dro de fleste hjem, men estlendingene kunne ikke dra hjem. Landet var okkupert. Og de fant ut at de skulle reise nordover. De visste i utgangspunktet at Norge var angrepet av Tyskland, og de hadde hørt om Alta bataljon, og man ønsket da å tilslutte seg denne bataljonen. Så det som skjer da at da Finland la ned våpenet, så la disse her gutter, 10 stykker, estlendinger, kursen nordover. Og kom gradvis oppover, langs etter Finland, til helt opp til Månø. De gikk til Månø, og fra Månø gikk de videre opp til det vi kaller for Karesuando. Og i Karesuando, så ville de ha korteste vei da til Norge. Og da ble det over Finskekilen, som vi kaller det. Veien fra Karesuando til Kautokeino, rett over vidda, den en rimelig strabasiøs tur, men her la disse guttene av gårde på ski. Og kommer så til Kautokeino. I Kautokeino så klarer de å gjøre seg forstått. Det var noen som kan litt finsk blant annet der. At de hadde ønsket om å dra til Alta og tilslutte seg Alta bataljon. Og det ble litt oppstyr i Kautokeino, og man organiserte da skyss for disse 10 guttene her. Og de kom med reinsdyrskyss fra Kautokeino til Alta. Nå det sånn at reinsdyrskyss, altså med rein, det å kjøre rein som benyttes da, og den reinen hadde sikkert vært flere ganger før på tur til Bosekoppmarkedet, muligens. I alle fall så reinene fant jo veien frem da til Bosekopp og Bosekoppmarkedet. Og forskrekket bosekoppinger kjekk jo på disse her som kom i fillete uniformer og snakket et annet språk. De lurte på hva folk det her som kommer hit. Og da det sånn at de gir uttrykk for at de må til Alta bataljon. Og de da vist veien til Elvebakken. De drar videre til Elvebakken og kommer til porten til Alta gård. Vakta der helt bestyrtet av hva folk det her som kommer nå hit. Alta bataljon jo ikke lenger her, de jo reist til fronten. Dette var 5. mai. 18. mai var jo at Alta bataljon reiste fra Alta til sjøveggene som kjent, ja. Men i alle fall, sjefen for Alta bataljon som var igjen, troppen som var igjen og passet på forlegningen, han ble jo hentet da. Og fikk da forståelse av at disse gutta her, de ønsker å kjempe for Alta bataljon, for Norge. Han ringer umiddelbart sjefen da til oberstløytnant Dahl og forteller historien om at her det 10 frivillige fremmedkrigere som kommer og vil kjempe i Alta bataljon for Norge. Oberstløytnant Dahl tar umiddelbart kontakt med general Fleischer for å spørre om dette her lar seg gjøre. Fleischer svarer umiddelbart at få guttene hit. Vi trenger alle folk, vi trenger så mange som mulig hit for å kjempe mot tyskerne. Da skjer det utgangspunktet at guttene her, de får da, vasket seg og tatt badstue og fikk rikelig med mat. De hadde jo, hadde en strabasiøs tur fra Finland og helt opp til Alta da. Men det var en betingelse for at de skulle være med og kjempe for Norge. Det var at de måtte sverge troskap til det norske flagget.
Og det ble organisert, og det skjedde i Alta kirke, den som ligger i Bosekopp. Tilbake til Alta gård, så får guttene da utlevert uniformer, norske militæruniformer, og ble da sendt videre til Hammerfest med båt, og fra Hammerfest videre med en ny båt til Tromsø. I Tromsø så ble de hentet da med en buss og kjørt opp til Setermoen. Og fra Setermoen ble de brakt videre til det kompaniet som den skulle delta i da. Eller den bataljonen, og det her var da Alta-bataljonen. Det var det de ville kjempe med. Det er jo hårde kamper som går der, og det er jo mange som mister livet, men når det gjelder denne fremmedkrigerne her, så var det kun én som mistet livet under de kampene der. Da Norge kapitulerte i utgangspunktet, så var det 9 stykker igjen som kom tilbake til Alta. Og en av dem, han satte kursen da sørover. Han ville hjem til Estland. Man fikk aldri mer kontakt med han, så han omkom sannsynligvis på den turen til sin hjemplass. Så dette er den første gangen jeg har hørt om fremmedkrigere som har kriget for Norge, og som har gjort det de kunne for å hjelpe Norge. Så ønsker du å lese flere historier som er knyttet til krigen, altså videre fra 40 til 45, så finner dere mange av disse historiene i denne boka her. Vi har mange krigshelter fra Finnmark som man ikke har hørt så mye om. Og det foregår et helt arbeid om å finne ut hvem det egentlig var, og hva de har gjennomgått. Noen er nevnt i denne boka her, men flere kommer når det kommer en ny bok om en utvidelse av den boka som er her nå. Og så har jeg en historie til som jeg synes det kan være verdt å fortelle. Det gjelder 17. mai 1940. Den gangen var det frie Norge, Troms og Finnmark. Og Troms fungerte da som Norges frie hovedstad. Langbølgen. NRK disponerte Langbølgen i Tromsø. Og 17. mai om morgenen kommer den første taleren på Langbølgen. Det er Nordahl Grieg. Og hans dikt 17. mai blir lest opp. Etter hans opplesning så kommer kongen, Håkon den 7. Og han takker Norges befolkning for at man har holdt ut, at man har kjempet imot, og at de norske soldatene har gjort en hederlig innsats i krigen mot okkupasjonsmakten. Etter kongens tale så kommer kronprinsen, som også takker de norske soldatene for innsatsen, og spesielt takker han for 6. divisjon for deres heroiske innsats mot fienden. Aller sist på talerlista kommer general Fleischer. General Fleischer, han hudfletter den norske regjeringen og dens opptreden og dens nedskjæring av bevilgninger til våpen og til opplæring av norske soldater. Dette her skulle senere vise seg å koste han livet. Han tok livet sitt i 1942. Årsaken til det var at han ble fratatt all ære for sin kamp for Norge under krigen i Nord-Norge.